akkurat nå så driver vi og pakker. Da kan du vise hva vi har pakket. Vi har kjøpt trillebår, stevne trillebår. Og masse hestefot. Og sånne. Vi har kjøpt. De skal vi se fra. Da-da! Oi! De er fra her i hengeren. De liksom fester hestene med, så vi får to pene like. Så er de mørkeblå, så det matcher dekkene. Og vi har kjøpt engangskluter. Ja, det er viktig. Det er nødvendig å ha. Vi kan da pusse sko med, og pusse hjelm med, og pusse, vaske ansiktet til hesten med. Så det er smart. Ok, da drar vi. Nå er jeg på vei bort til hengeren. Jeg skal egentlig bare hente noe. For det skal vi copyright nå snart. Så jeg er på vei bort for å hente en gummipad til copyright. Copyright skal ikke være med til Oslo, fordi han har vi klart så lenge, så jeg kjenner han ikke så godt på samme måten som jeg gjør med Google. Og så har jeg ikke startet han høyere enn 80 cm en gang. Så han er ikke så stevnevant med meg enda. Men hvem vet, kanskje neste år. Sånn her ser i hvert fall hengeren vår ut. Jeg skal inn og få hente den gummipaden, og så kan jeg vise mer av den senere. Her er det gulrøtter, flis, stevnejakke. Vi gjør også et speil her, og det må til. Ok, sånn. Vi lukker den der her. Da er vi klare. Da går vi tilbake til stallen. Vi skal sale på copyright, ri copyright for Geir Sande. Og så skal jeg hoppe Google en siste gang. Før jeg skal ha dressurtime i morgen, rett før vi drar. Nå er det på tide å legge seg. Klokka er snart 12, og jeg skal opp i morgen klokka 8, eller noe sånt. God natt. God morgen. I dag skal vi til Oslo. Det er jo kjempespennende og kjempeskummelt på samme tid. Nå så skal jeg bare kle på meg hvit tøy, og så skal jeg pakke, og så skal vi dra i stallen. Nå sitter jeg og rir på Google. Jeg skal ha time for Sandra Birkeland. Først Google. Og så etter det skal jeg ri med copyright. Nå har jeg ridd Google, og så er jeg klar til å ri copyright. Han ligger og sover inne i paddocken. Han er ikke en normal hest. Jeg tror han er ganske sliten etter i går også. Han jobbet veldig hardt og veldig bra. Nå har jeg salt på copyright. Han er her. Dette er da siste gang jeg rir han før vi skal dra til Oslo. Jeg er veldig spent. Jeg håper at det går veldig bra. Da har vi satt hesten på hengeren. Her kan dere se hesten. Her har vi puttet inn alle tingene. Det kommer til å falle rundt inn her. Men det er ikke noe vi kan gjøre med det. Her er Google. Er du klar til å dra? Ditt. Der er det. Eller under arena. Vi vet ikke om vi kjører riktig. Vi bare kjører et sted. Ja. Fordi vi så... Nå tror jeg ikke vi har kjørt riktig. Hva er det du driver med? Ok, så dette er problem nummer 1 med Oslo Show. Vi vet ikke hvor vi skal kjøre. Nei, det kjører flere hestebiler bortover der, så jeg kjører videre bortover der. Ja, folk leter jo bare til veien inn, sikkert. Ja. Det var ikke så lett som vi trodde. Nei, jeg trodde det skulle være skilta. Nå kjører vi her i hvert fall. Jeg følger etter den hestebilen der. Men det tror jeg faktisk at det er riktig. Vi kjører rundt alle containerne til andre siden, og så prøver vi å kjøre inn der. Vi prøver å kjøre inn her. Jeg har ikke peiling, jeg tror. Åja, det er en teststasjon. Vi er på riktig sted. Vet, nå begynner det å bli riktig. Jeg er litt sjokka. Vi fant det på 2,5 minutter. Oi! Bra jobba. Greit, du får være med likevel. Nå har vi funnet boksen vår. Nå har hesten nettopp fått kommet ut fra hengeren. Hva er det flis i ansiktet?
Nå har jeg salt på hesten, så vi er klare for å gå ut og ri litt om her. Nå blir det hengt opp en støvnegardin her. Takk og lov at Google er trafikksikker! Hei, Maiken! Hallo! Vet du, jeg lagde faktisk video da jeg kjøpte Copylight, og da snakket jeg om deg. Jeg snakket ikke om deg, men jeg nevnte deg. Nå har vi kommet til hotellet vårt. Nå skal vi gå og spise. Ja, nå skal vi gå og spise. Og så skal vi gå for en Google. Hallo! Nå er vi ridd. Hvordan gikk det, Line? Det har gått veldig bra. Jeg hadde egentlig litt flaks. Dere skal få se runden. Og null feil, og 33,80, og dermed går opp i forløp. Hei! Så vi skal leie hest i dag. Og rangere. Og ri bittelitt. Og ri bittelitt, bare for å gjøre henne litt sånn myk. Fordi når hun styr, ikke sant? Ja, vi skal få henne til å gjøre sånn. Gå og strekke beina under seg når hun går sånn. Og det er ikke så lett med den hesten, for hun har ikke lyst. Nei, det er helt riktig det. Skal vi kjøre bil eller gå? Vi kjører bil. Skal vi kjøre bil? Det er ganske langt å gå. Jeg er Tønsbergs største fan. Jeg må ha sko. Jeg må ha sko. Hopp det da! Vi spiser frokost, og vi skal ut. Og jeg skal ri klokka 8:30. Nå går vi tilbake til rommet. Vi skal hente stevnejakke og teamdansbrakke. Ja, det var en god frokost, ikke sant det? Thank you.
møkker jeg for andre gang i dag. Det ser ikke så ille ut, men det er bæsj under. Nå har vi vært i stallen og fôret kveldsmat. Da er det premiedeling for klasse 1-10 bransjetur. Nummer 1 vinner representerer Tønsberg og Magnikklubben Thea Helene Terkelsen og Gugul. Premiedeling for klasse 1-10 bransjetur. Det er ganske vått ute. Skal vi ta oss og gå og se til hesten? Se! Flink hest! Det er banan og sjokolade. Skal du ha den? Ja. Var det jeg visste? Det var det eneste jeg visste.